Hei og velkommen til nok en episode av Tankekrim. Med meg som alltid er Inge og Onar. Hallo. Hei, hei. Og som gjest i dag har vi Petter Amundsen, som er organist og respektløs sannhetssøker. Hallo. Hallo. Hei, hei. Vil du presentere deg litt for oss? Ja, du sa det. Respektløs sannhetssøker er en, ja, i noen kretser kanskje litt brysom type. 55 år gammel, født i Oslo, bor i Oslo, er til daglig organist i Holmenkollen kapell, hvor jeg spiller gudstjeneste, bryllup, begravelser, og holder også rene orgelkonserter. Ikke så mye opp i kapellet, men ellers er det måtte være et godt orgel og interesse. Og så driver jeg mitt eget importfirma, har skrevet noen bøker, har fremfor alt drevet og sagt ufine ting om Shakespeare, og det er vel det som har kastet meg inn i offentligheten, så, og det er vel derfor vi snakker sammen, ellers så en skarve organist er kanskje ikke så interessant i seg selv, men jeg har vært med på å lage noen TV-produksjoner som har blitt sendt på NRK, og som nå ligger på YouTube og også på Vimeo, og de er, jeg vil si heldigvis i forhold til den store innsatsen vi har lagt i det, de blir sett med stor interesse av folk verden over. Og det er vel et eksempel på denne respektløse sannhetssøkningen min, da, som har fått en del tilleggskonsekvenser. Ja, du synes du Shakespeare er oppskrytt som forfatter, er det du prøver å si? Nei, det prøver jeg ikke å si. Tvert imot så er han litt for stor for alle, vil jeg si. Han er for stor for meg, fordi hvis jeg leser Shakespeare så har jeg store problemer med å forstå hva som foregår, i hvert fall på mikronivå. Vi kan jo alle glede oss over handlingen i disse stykkene, men det er så mange referanser og så krevende språk at det er ikke for Gud og værmann og organister. Altså. Det er krevende, men det er noe å strekke seg etter, så kvaliteten er utvilsomt skyhøy. Det jeg har drevet og tuklet med er forfatterskapet, men jeg river noe ned, eller bidrar til å rive noe ned, fordi dette er jo en gammel sport å drive Shakespeare-forfatterjakt, men jeg bringer noe tilbake, fordi jeg tar ikke bare vekk helten fra Stratford på Naven, men jeg sier at her er det et mysterium, her er det et hemmelig brorskap som står bak, der antagelig flere forfattere, og best av alt så er dette en skattejakt, fordi innkodet i disse fantastiske publikasjonene så ligger det et spor som man kan følge. Så jeg føler selv at jeg er ganske fair ved at jeg fjerner noe og kommer med mer tilbake. Så etter at jeg er ferdig med Shakespeare så mener jeg da respektløst at jeg gjør Shakespeare enda mer interessant. Men jeg må få lov å kommentere her at jeg har jo sett alt av disse produksjonene dine, både den på BBC og på NRK, og det er jo fantastisk interessant. Og jeg synes at du gjorde et veldig godt argument og resonemang hele veien, men det var faktisk ikke før du kom på denne øya at det virkelig, liksom, dette kan bare ikke være en tilfeldighet. Mm-hmm. Den driver fram poenget at her i morgen har skjedd et eller annet som var planlagt. Nøyaktig hva som har blitt planlagt, det er litt vanskelig å si, men har du noen formeninger om hva slags hemmeligheter som skjuler seg på denne øya, altså i den her det hellige graal, kan vi kalle det? Ikke den hellige graal, hvis man ikke sier at den hellige graal er noe annet enn det man vanligvis har sagt den hellige graal er, altså en kopp eller et beger som Jesus brukte da han innstiftet nattverden, og som også sies å ha samlet opp Jesu vann og blod da han ble spyddet på korset av Longinus. Men noen sier at paktens ark er en graal, fordi en graal inneholder Gud på en måte. Da. Vi sier at Jesu blod og vann er Gud. Jesu legeme ved nadverden, så kan du også si at den
store paktens ark, den var Guds bosted med loven inni, sånn at også Maria, Jesu mor, har også vært sett på som en slags ark og en slags gral. Altså, hvis du utvider gralskonseptet, så er vi med. Men bare veldig kjapp rekapitulering, fordi det ikke gitt at alle som hører på dette her skjønner hva vi snakker om her. Fordi du nevner punktet X, som jeg sier at Shakespeare inneholder et spor, men det også et skattekart som leder et visst sted, og det til en øy i Kanada, Nova Scotia, mer bestemt, som heter Oak Island, og der har det vært skattejakt siden 1795. Og jeg peker på et sted på den øya hvor det mulig at man kan få et gjennombrudd i denne skatteletingen. Og det som denne skatten dreier seg om, det har også utviklet seg etter hvert som jeg har holdt på med det, fordi det jeg begynte å søke var de tapte Shakespeare-manuskriptene, for etter denne store dikteren så finnes det ikke noe skriftlig materiale, altså sånn håndskrevet materiale. Manuskript, det betyr håndskrift, og det burde det ha vært, mener mange av de som synes at det jeg håper meg bare tull, sier nei, det skulle bare mangle, det finnes ikke noe etter en sånn gammel fyr, de papirene ble ødelagt for lengst, men det noe skriftlig, altså håndskriftlig etter de fleste store forfattere, men etter Shakespeare så det ingenting, bortsett fra noen skarve signaturer som egentlig peker i alle mulige retninger, fordi at de ser forskjellig ut med forskjellig staving. Så jeg bygger et argument for at dette ble samlet og ble bevart, og hvorfor noen skulle ønske å bevare disse manuskriptene på en sånn rar måte, det virker jo ikke så veldig logisk når skuespillene utgitt, diktene utgitt, så hvorfor i all verden skal man måtte gå til dette skrittet? Men da dette tilleggsaspektet, fordi jeg blant inn dette brorskapet som jeg nevnte, og de kalte seg Rosenkreutzerne, og de rosenkreutziske manifestene som ble utgitt i 1614 og 15, dette var mens Shakespeare fremdeles levde, han døde i 1616, altså denne mannen som tillagt å ha skrevet verkene. Der står det at man skal lete etter et sted i verden hvor det i tillegg til å befinne seg skriftlig materiale, altså type manuskripter, så det et lik som perfekt bevart, og en masse gjenstander, blant annet en lampe som blir beskrevet som ikke å være solen, men den brenner, for den har lært å lyse av solen. Altså det en sånn evigbrennende lampe som ligger under bakken. Og dette her utgitt da av Rosenkreutzerne, som kalte seg for kristne kabbalister. Og Kabbala, som en jødisk, mystisk retning, hadde også kristne tilhengere som brukte disse jødiske teknikkene for å overbevise også jøder om at det var Jesus som var Messias, for jødene mente fremdeles på Messias. De kjøpte ikke at Jesus var Messias. Og det som spennende at Zohar, som en kabbalistisk bok som jødene har, altså det ikke en kristen kabbalistisk bok, men dette en sånn ekte kabbalistisk bok, omtaler en lampe på den måten der, og det menoran, den syvarmede lysestaken. Og vi vet at i tempelet i Jerusalem, da det ble ødelagt av Titus i år 70, så tok de med seg den store lysestaken, den som på våpenskjoldet til staten Israel i dag, pluss en del andre ting, som sølvtrompeter, skuebrødsbordet. Og dette ble paradert opp gjennom Roms gater, for det ser vi på reliefen inni Titusbuen i år 71, så marsjerte Titus opp med sine krigsfanger og krigsutbytte, blant annet denne menoran og trompeten og så videre. Og dette ble plassert i et museum som ble kalt Fredens tempel i Rom, og vi leser at dette tempelet på 400-tallet ble raidet av vandalene som tok med seg disse gjenstandene til Kartago, hvor de holdt til. Og der lå det i ca. 70-80 år, og så ble disse vandalene angrepet av folk fra Konstantinopel, som tok det med seg dit. Og det siste vi kan lese om disse gjenstandene at de ble returnert til Jerusalem.
og vi vet ikke hvor i Jerusalem. Så da tenker jeg at hvis man skal returnere disse tempelgjenstandene til Jerusalem, og ikke vet helt hvor man skal gjøre dem, man kan kanskje finne en annen kirke og legge dem i, men det riktigste må jo være å returnere det til tempelet som borte, men du har tempelruinen. Og i denne tempelruinen under altså i kjellerne der så kan man i dag finne bysantinsk mosaikk. Altså man kan vite at disse gutta fra Konstantinopel på den tiden da de skulle returnere sakene, de var i disse kjellerne. Sånn at tanken min at de ble returnert dit og ble forseglet på en eller annen måte. Det ren spekulasjon selvfølgelig. Men så kommer da de berømte tempelridderne på 1100-tallet og graver akkurat på dette stedet, fordi at de fikk lov av kong Baldwin til å ha sitt hovedkvarter på det stedet som har i dag Al-Aqsa-moskeen. Og det var nettopp der de fant denne mosaikken sånn på rundt 1930, som jeg har sett fotografier av. Så tanken at tempelridderne, da de i Devo gravde, oppdaget disse skattene som var returnert etter å ha vært rundreisen via Rom, Kartago, Konstantinopel og så tilbake, tok det med seg til Europa. Og da de selv ble styrtet i 1307, at de stakk av med dette her og tok dem til England og Skottland, hvilket var antagelig det tryggeste stedet for en sånn type skatt. Så Skottland var ikke katolsk, men at der var det trygt. Og så siden så har kong James, da han ble konge av både England og Skottland i 1603, han tok med seg frimureriet ned til England, og frimureriet og tempelridderiet, det går hånd i hånd. Om det en historisk forbindelse der, eller om det bare en mytisk, det kan man krangle om, men det ikke noe tvil om at frimureriet påberoper seg å være moderne tempelridderi, at de rett og slett hadde disse gjenstandene og fikk laget et nytt sted, et nytt tempel til Menoran og etc. i det nye forjettede landet som de holdt på å kolonisere over på andre siden av Atlanteren. Og det jeg sier at de laget et nytt tempel på denne øya, og tempel i ordets egentlige forstand. Fordi templum, det et ord som videre blitt til templet på engelsk, som bare en form, et omriss, en mal. Og det fordi at originalt så var altså templummet, det var et geometrisk oppriss på bakken. Og så bygget man et hus oppå det, og det var ikke templum, det var edificium, eller edifice da, på moderne engelsk. Sånn at det ble etterslutt laget et nytt tempel til disse gjenstandene, og et originalt klassisk templum hadde tre nivåer. Det hadde det himmelske, og det hadde det jordiske, og så hadde det det infernalske, det underjordiske. Og jeg tror at det underjordiske, infernalske, det var der disse gjenstandene ble lagt, og på bakkenivå så har vi dette tempeloppriset på Oak Island, så det et digert kors som laget av fem kjempesvære steiner som veier 10 tonn hver, og det er lagt opp, hvis du regner i fot, for da blir det kulere symbolikk, så for eksempel armene på dette korset 360 fot hver vei, og hvis du ser på hele korset, så ser du at det halvparten av et kabbalistisk tre, sånn at du forener to grener, du forener kristendom og kabbala, akkurat som de kristne kabbalistene ville gjort. Og dette såkalte livets tre som kabbalistene hadde, de hadde 10 punkter, og alle disse 10 punktene, de har hvert sitt navn. Og jeg peker på at Shakespeare-kartet viser til ett av disse 10 navnene, og jeg sannsynliggjør, håper jeg, at det det beste stedet å lete etter en skatt, hvis man skal lete etter en skatt på denne sangen om å suste øya. Og det man altså vil finne i tillegg til manuskripter som bevart antagelig i kvikksølv. Kvikksølv fortrenger luft og vann. Og der vil du antagelig også finne et
lik. Tipper at det like av Sir Francis Bacon, som jeg mener var hovedmannen bak denne operasjonen. Og i tillegg til dette så det disse tempelgjenstandene, og da kan man jo bare fabulere videre hvor mange tempelgjenstander som eventuelt der, fordi altså, paktens ark kommer også inn i bildet her, fordi tempelridere påstås å ha vært nede i Etiopia og knabbet arken fra etiopierne, fordi der nede har de hatt en arktradisjon, og de påstår at de har paktens ark den dag i dag, men noen sier at den originale er ødelagt. Og at det en kopi som der i dag, og vi ser også at tempelridderne kan ha vært der nede på 1200-tallet. Så det mye spekulasjon her, men det en herlig historie som kan være sann, og som jeg sier, jeg tenker denne her gjør bare Shakespeare enda litt kulere. Når du sier kan være sann, vil du gi noen prosent sjanse? Det forskjellige ting her, for det at Rosenkreutzerne hadde med Shakespeare å gjøre, og at de signerte bøkene sine på den måten som jeg påstår at de har gjort, der vil jeg si at det 100%, det ikke noe tvil. Når det gjelder skattekartet, og skattekartet fungerer, det det heller ikke noe tvil om. Men så det spørsmålet om punktet X korrekt regnet ut, at jeg har funnet det riktige punktet i livets tre, og ikke minst om skatten kom frem, om dette var noe som var forberedt, og så dro båten over, og så sank båten på veien, og det ble aldri fullført. Altså, det mange variabler her, men deler av det jeg har lagt frem, det jeg påstår at det kan ikke være tull, og til at vi kommer ned på kanskje 50%, da, kanskje enda lavere, det vanskelig å sette noe tall på dette. Kunne du fortalt litt om Francis Bacon? Ja, Francis Bacon, han var en av historiens store menn. Han levde samtidig som Shakespeare, født i 1561 og døde i 1626. Han levde altså 10 år lenger enn William Shakespeare. Han var filosof, og han var vitenskapsmann, og han var jurist, og han var essayist. Han har skrevet en rekke flotte essays, så han står på egne ben som forfatter og filosof. Og det filosofiske vel det han mest kjent for, fordi han var en av hovedutviklerne av den hypotetisk-deduktive metoden, altså den som den vitenskapelige metoden. Han på en måte kjent som vitenskapens far, selv om det kan være flere som har vært med på å finpusse dette her, så det vel det han mest kjent for. Ved siden av å være en kandidat som den egentlige Shakespeare. Folk som tvilte på at Shakespeare hadde skrevet verkene ut fra det vi vet om Shakespeare. Det var lett rundt i Stratford-området etter bøker han kan ha eid og historier om, men de fant ingenting. Så det var ingenting som tydet på det. Hvis vi tenker at det ikke var noen navn på disse skuespillene, så ville Shakespeare fra Stratford være siste mann du hadde mistenkt for å kunne ha skrevet disse verkene. Men Francis Bacon var første mann. Og han hadde alt som skulle til, mener mange, og andre sier at nei, det hadde han ikke, fordi hans språk var mye stivere, at den flyten og honningtungen til Shakespeare, den hadde ikke Bacon. Og det kan jeg være enig ut fra hva vi ser Bacon har skrevet, sånn at jeg skal ikke si at det tull, men jeg tror at han hadde hjelp av flere andre. For meg så Shakespeare i øyeblikket tre kandidater. Men denne Francis, han ble etter hvert nummer to i England etter kongen. Noen mener at han var dronning Elisabeth sin uekte sønn, og at han egentlig skulle arve tronen. Og vi ser han skrive til kong James at han var det første offer i kong James virke, og at han kanskje også skal bli det siste.
Og det betyr at han tok på seg skylden da det stormet rundt Kong James som på rundt 1621. Og da krevde underhuset krevde et offer, og Francis han tok blamen. Han erklærte seg skyldig i å ha tatt imot korrupsjon, eller tatt imot bestikkelser, og erklærte seg skyldig i korrupsjon og ble kastet i Tower. Så det var noe som skadet hans renommé enormt, og gjør ham også mer uspiselig som en Shakespeare-kandidat. I tillegg til at mange mener at han stod for et mekanistisk syn, at han er liksom en kald filosof. Du snakker om et Shakespeare-kart, hva er det? Der kommer dette himmelske aspektet inn i tempelet, fordi det er et stjernekart. Det bruker konstellasjoner for å peke på et sted på jorden, eller det er jo en stjerne da, som er punktet, men du bruker stjernetegn. Og men hvor er det kartet kom fra? Det kommer ikke fra Romeo og Julie? Nei, det kom først og fremst fra stormen. Der er det i første ordet i stormen, men dette her er et geometrisk kart. Altså du får et geometrisk symbol som er frimurersymbolet med passer og vinkelhake med spesiell vinkel i passeren. Altså en rett vinkel er rett vinkel, mens hvordan man setter en passer, det kan man jo velge. Men det er laget på den måten, hevder jeg, at du har tatt to 3-4-5 triangler oppå hverandre, at det er passeren, og så setter du oppå en rett vinkel, og da har du et symbol i forholdet 6-7. Så du har 7 skritt på en måte opp til, fra bunnen opp til toppen, og det er noe som frimurere vil kjenne igjen. Disse punktene, hjørnepunktene i dette emblemet er stjernetegn, og vinklene er sidetall i boken, så der hvor det er 53 grader i dette emblemet, på sidene 53 så får du stjernetegn, og på 37 som er resterende, så får du også stjernetegn, sånn at boken bygger opp dette her, så Romeo og Julie begynner på en side 53, men det er tre side 53 i denne boken, og det er bare to av disse side 53-ene som har noe å fortelle, og Romeo og Julie, som ble nevnt her, den har ikke det. Så det er bare et eksempel da. Men det er, altså hele boken er en gedigen geometrisk astronomisk gåte. Hvor er du fikk inspirasjon til dette her? Altså, jeg klarer ikke annet å tenke på Dan Brown og den her Da Vinci-koden. Altså, er det noe sånt som ga deg inspirasjon, eller er det noen andre ting som har fått deg til å tenke at det er en kode å desifre her? Hvem originalt kom på dette her? Er det du, eller er det andre? Da jeg hadde et foredrag i London i 2003, så var det noen jenter som hadde kommet over fra USA for å høre på dette foredraget, og de spurte om jeg hadde lest Da Vinci-koden, og det var første gang jeg hørte om Da Vinci-koden. Så jeg ble ikke inspirert av den, men det er jo noen som synes at jeg er en slags Robert Langdon, da. Det er jo greit nok. Men det er jo, hva skal jeg si da, det er jo nettopp den der søkningen etter hva som er sant. Jeg hadde jo ikke noe tro på at jeg skulle finne på noe nytt om Shakespeare. Jeg skulle lære meg om koder, og for meg så var veien inn i Shakespeare var via Shakespeares gravsten, fordi det er påstått at Bacons berømte bilitterære kode ble brukt på Shakespeares gravsten. Det er samme type kode som vi finner i data-alfabetet, altså ASCII. ASCII er vel et 8-bit alfabet, mens Bacon laget et 5-bit system. Så da hadde du 32 variabler. Og at det ble brukt på Shakespeare gravsten ved at store og små bokstaver representerte 1 og 0, eller A og B, som Bacon kalte det. Og det var rett og slett min vei inn i det. Og så jeg det at
på Shakespeares gravsten så var det kodet inn noe som ingen hadde sett før. Og sånn, sånn begynte det, og da tok det ene det andre, og jeg ante jo virkelig ikke hvor dette kom til å ende. For det jeg holdt på med da, det var å spekulere i vare futures på amerikanske børser, og jeg fulgte... Jeg prøvde å følge fotsporene til en legendarisk trader som døde i 1955 som heter W.D. Gann. Han, han nevner Bacon, og han har skrevet en roman hvor han påstår at han har gjemt den store hemmeligheten sin i, for syklisk analyse, altså en type teknisk børsanalyse som går på sykler, som, som han ikke... Han avslørte ikke den for noen, men han, han påstår at den... Eller han, han, han mer enn antyder at den ligger i en roman, og og dette er en roman som må tolkes og plukkes fra hverandre. Meget kompleks, og som en del av det arbeidet så kom Bacon og Shakespeare inn i det. Så, så det er inspirasjonen, altså hvordan, hvordan forstå Gann endte med en helt en ny dimensjon ved Shakespeare, altså type skattejakt. Ikke, det er ikke noe nytt i dette med forfatterskapet, men, men altså dette skattejaktelementet, det er det nye. Jeg er veldig nysgjerrig på om du har noe nytt arbeid på trappene i, som du ikke har snakket om offentlig. Har vi noe med flere bøker og flere sånne hemmeligheter som blir avslørt og nye teorier i fremtid, nær fremtid? Eller? Ikke i, i den graden som vi, vi holder på med i Shakespeare. Det, det er helt... helt spesielt, jeg kan ikke regne med å komme bort i noe lignende heller, og jeg håper egentlig ikke det, fordi det er så alt oppslukende, du blir helt spist opp av det, det, det tar tak i deg, det, det er det siste du tenker på når du legger deg om kvelden, og det første du tenker på når du står opp om morgenen, og det, så jeg tror en sånn ting er nok i et liv, men jeg har jo laget en liten bok om noe som faktisk var en slags inspirasjonskilde her vi snakker om det, fordi jeg var veldig fascinert av et hørespill for midt på lørdagsbarnetimen på slutten av 70-tallet. Det var første gang det ble sendt, og det har vært sendt gang etter gang med Tordiven flyr i skomringen. Og det er nok noe som har ligget i bakgrunnen og inspirert, så jeg har laget en liten bok om dette her, og gått i dette her, alle temaene der etter i sømmene og vært i Småland i nærheten av dette Ringarid og prøvde å regne ut hvor var Ringarid i forhold til toget som kjørte og Tordivelen i øyet og så videre og så videre og snakket med datteren til Maria Gripe der og Kai Pollak lever jo en av han som også laget det så det men det er jo ikke akkurat på det nivået her da. Det er en bok jeg selger på Amazon, så for de som er spesielt interessert i Tordivelen kan de helt sikkert finne noe nytt der. Ja, riktig. For en 10 års tid siden, litt over det faktisk, så skrev jeg boken Kampen om klima, hvor jeg litt sånn tar tak i dette med litt klimaskepsis og sånne ting. At det går kanskje ikke så ille som folk tror det gjør. Og jeg er veldig sånn fornøyd at mine spådommer fra 11 år tilbake, de har vist seg å være helt riktig da. Veldig bra. Det går ikke så ille som det går. Og når det nå er, jeg gnikker meg i hendene hver gang jeg ser at det snør langt ut i april. Det koser meg over. Så da sier jeg, det har de bare godt av. Ja da. Men så i tillegg så har jeg blitt interessert i et historisk tema som knytter seg opp litt mot ditt arbeid, Petter, med dette med Shakespeare-koden. Mm. Og det er, jeg har blitt opptatt av gammel arkitektur og gamle sivilisasjoner. Spesifikt, en av de tingene som fikk meg inn i dette, det var hvor gammel er pyramidene i Egypt, og spesifikt da Sfinksen. Og det er veldig mye som tyder på at disse her er mye, mye eldre enn det man tror de er. Og Sfinksen bærer preg av å ha hatt vannskader. Og det siste gang det regnet veldig kraftig i det området der, det var under istiden, altså for en sånn 10-12 tusen år siden. Så disse her, Sfinksen kan være minst
10.000 år gammel, kanskje enda eldre. Og så når du går rundt omkring over hele planeten og ser på en del bygninger og byggverk som liksom skal bare være noen få tusen år gamle, så vet vi per i dag ikke hvordan man skal lage de tingene, altså sånn som i Sør-Amerika med Inka indianerne og Machu Picchu. Og det som er mønstret der er ofte at du har bygninger som fundamentet er gigantiske steiner som er satt sammen helt perfekt. Mm. Så på toppen av det så har du noen altså dårligere bygg som er på toppen. Og du nevnte da tempelet i Jerusalem. En av de steinene som er i tempelet, fundamentet, er gigantisk, og man vet ikke hvordan de fikk det. 30 tonner, sånn. Jeg gikk langs med muren der, og det er helt enormt. Hvordan fikk det til? Og jeg tror det er i Libanon, så har du noe som heter Baalbek. Der har du den største sånn, steinen som de har funnet, og den er på 1200 tonn. Altså, den er på størrelse med en garasje, altså det er helt vanvittig. Og hvordan de har klart å flytte på disse tingene her, det er så vanvittig. Og man har bare ikke anelse om hvordan de fikk dette til. Hvorfor? Og det som, bare for å knytte dette litt inn, da, det er at det viser seg da at det begynner å samle seg opp beviset for at jorden ble truffet av en komet eller en asteroide for mellom 12 og 13 000 år siden. Og det skapte mer eller mindre noe som var syndeflod-lignende tilstander. Og det er godt mulig at historien om syndefloden sporer seg tilbake til akkurat den hendelsen for 12 000-13 000 år siden, som var en katastrofe av gigantiske proporsjoner. Og en av teoriene det er at det fantes folk som levde for mer enn 12 000 år siden, som var siviliserte, og det var en avansert sivilisasjon som bygde sfinksen og pyramidene og sånne ting, og de gikk tapt stort sett på grunn av dette her med asteroidenedslaget. Og at vi på en måte er etterkommere av folk som bare så vidt klarte å henge med og overleve dette nedslaget. Og at det har gått nærmest kollektivt i glemmeboken at dette skjedde. Og det eneste vi har, det er mytologi. Hvor vi har... Hva sier du? Atlantis-myten. Ja, nettopp. Vi har myter om at det skjedde noe fælt. Atlantis-myten har vi, har Noahs ark, og vi har masse av disse tingene som peker tilbake på at det skjedde noe fælt, og alle rundt omkring er redd for kometer av en eller annen grunn. I alle samfunn så har man liksom veldig respekt for kometer, og hva er grunnen til det liksom? Og hvis det er riktig, så har det faktisk visse politiske konsekvenser. La meg bare fornevne også bare i forbifarten at det er visse ting som tyder på at frimurerne har kunnskap om dette. Altså, det er en del av mytologien rundt frimureriet som er knyttet opp mot historiene om Egypt og det som skjedde der. Så det kan være interessant for deg, Petter, i og med at det er en ting som du er opptatt av. Men det som jeg skulle bare si der, det har faktisk en politisk konsekvens, eller en filosofisk konsekvens. Og det er nemlig at i dag så tror alle sammen det at alt bare blir bedre. Det blir bare alt, når det først har blitt bra, så kan det bare gå en vei, og det er oppover. Det er den progressive tanken. Men hvis det er sant at vi var mer avanserte, ikke enn i dag da, men vi var skikkelig avanserte for 12 000 år siden, så avanserte at vi kunne bygge ting, sånn som Sfinksen og pyramidene, som vi den dag i dag ikke vet hvordan vi skal gjøre. Altså, det er bare de siste 100 årene at vi har kommet opp på et teknologisk nivå hvor vi faktisk kan bygge pyramidene. Hvis det er riktig, og at vi gikk så langt ned i kjelleren og i grøfta etter denne katastrofen, at vi glemte at altså, teknologi forsvant, kunnskap forsvant, vi har bare noen fragmenter av det som skjedde i myter, Da knuser det ideen om at ting bare må gå fremover. Ting kan faktisk bli ødelagt. Vi skal ikke være for
arrogante i forhold til at vi, vi kan bare gjøre hva vi vil. Verden kan gå til helvete. Og hvis du prøver å rokke med den, den her båten og det systemet vi har for mye, for eksempel at du, hvis du har en kultur, den kan være veldig sterk, men hvis du prøver, eller nesten går innenfor og åpner grenser og, og erstatter den kulturen med noe annet, så er det ikke sikkert at det går så bra. Nei, det er helt enig. Bare se på språket, jeg, det var jo lært meg latin i forbindelse med Shakespeare-prosjektet. Og tenker vi, dette her er et språk som er ja, kanskje 2500 år gammelt, og, og det er jo mye mer avansert enn vårt språk, at det bare faller fra det ene kasus etter det andre, og vi forenkler og vi forenkler. Altså en ting er at vi får tekniske ord for våre nyvinninger, men generelt så blir språket mindre og mindre presist, og, og det får meg til å tenke at de må jo ha hatt enormt høyt utviklede samfunn tidligere. Fordi går, der går det virkelig en vei, altså. Ja, og som du sa, nevnte, det å lese Shakespeare i dag, det, en ting er selvfølgelig at det, det er skrevet på arkaisk engelsk, men selv når du oversetter dette til på en måte moderne engelsk, så ser du at den som skrev dette, han skrev ikke for et dumt publikum. Altså, det er ganske heftig å følge med på det. Og som du nevnte, latin, det er veldig utviklet. Når du ser på greske teaterverk fra antikken, fra Aten, så ser du at nivået på publikum til, som følte med på disse teaterstykkene, det må ha vært veldig høyt. Altså, det var skrevet for et, det var ikke skrevet for, for såpeoperaer på TV, TV Norge, for å si det sånn. Nei, nettopp. Og det kommer til å ta rotta på oss. Og vi, vi slutter å tenke, vi føler, og så har alle som føler har samme stemmerett, og politikerne kjører på og lover, og det trykkes penger. Altså vi har, ok, vi har olje, så det er ikke samme prinsipp helt i Norge, men i mange andre steder i verden. Og det er, vi, vi graver vår egen grav, vi tilbake til utgangspunktet igjen. Altså, så vi skal virkelig ikke være arrogant og tro at det bare går fremover. Nei, men skal vi snakke litt politikk da? Ja, fordi det som skjer i kjølvannet av, av Shakespeare er jo at jeg, jeg blir slått av hvor, hvordan systemet, hvis vi bare kaller det systemet, da, som en sånn samle paraply, beskytter en teori med nebb og klør som, som kanskje ikke skal, skal beskyttes. Det, det virker på meg som at akademia ikke er interessert i dette nye flotte som jeg har funnet. Altså jeg, jeg så jo for meg, at da jeg så, fant de første koden her, at wow, dette her blir fantastisk, og det er jo Skavlan neste og Oscar-utdelinger med Shakespeare-stjerne, for dette her er jo helt rått, ikke sant? Men det var akkurat sånn det ble i praksis. Og når jeg vet hvor reelt dette her er, og hvor liten vilje det er til å se på alternative vinklinger, så, så begynte jeg å bli ganske skeptisk. Jeg fikk jo høre at dette var konspirasjonsteori. Så jeg tenkte, dette må jeg jo forsvare meg mot. Jeg begynte å kikke litt på konspirasjonsteorier, fordi jeg tenker at det er det jo i hvert fall ikke, for en konspirasjonsteori, det er jo noe, altså til ikke at det er hersketeknikk, men det er ikke det jeg tenkte på, men en konspirasjonsteori er noe som, det er slemme mennesker som prøver å undergrave og tuske til seg ting de ikke har rett på. Så jeg begynte å studere den ene konspirasjonsteorien etter den andre, og da ble jeg ganske overrasket over hvor mye fornuft det var i en del av, av disse tingene. Og jeg har vært innom for eksempel helse, mat og altså, ernæring, fordi det var en periode hvor vi lærte at fett var farlig, og kolesterol er fælt, og du må kutte fett, og lav, lavfettmat er kjempebra, og så videre. Og det ble, og blir fremdeles hevdet, og jeg mener, det er en sånn type dogme som
som må forsvinne. Det tar livet av folk, og det var det ett eksempel, men så begynte jeg å kikke litt på hvordan det med pengesystemet og med hvordan det med krigsindustrien. Og så jeg var selvfølgelig borte i 9-11, fordi det jo den første konspirasjonsteorien du møter når du kommer trekkende med tema. Den del som snakker om månelandingen, den litt vanskelig for å vite om. Jeg har ikke nok teknisk bakgrunn, men det med 9-11 og pengesystemet og New World Order, det fikk meg til å engasjere meg politisk. Først ved at jeg begynte å skrive på Facebook, og så kom den amerikanske valgkampen. Da hadde jo jeg nok bakgrunn. Hvem av de da? Det er det med Trump og Hillary vi snakker om nå. Ja, den siste. Og da hadde jeg jo nok bakgrunn til å se at Hillary var en stor krigshøk. We came, we saw, he died. Did it have anything to do with your visit? No, I'm sure it did. What difference at this point does it make? Today our country has lost a true American original, my friend and mentor Robert C. Byrd. Senator Byrd was a man of surpassing eloquence and nobility, and I will remember him for many things. It is almost impossible to imagine the United States Senate without Robert Byrd. He was not just its longest serving member, he was its heart, its soul, and its historian. From my first day in the Senate, I sought out his guidance, and he was always generous with his time and his wisdom. I admired his tireless advocacy for his West Virginia constituents. Robert C. Byrd left such a legacy. What difference at this point does it make? It was a fascinating case. It was really an interesting case. This guy was accused of raping a 12-year-old. He was the daughter of the family he was living with. Of course, he claimed that he didn't. All this stuff. He took a lie detector test. I had to take a polygraph, which he passed, which forever destroyed my faith in polygraphs. What difference at this point does it make? I know we can't cozy up to dictators. We have to stand up to them. We can't contain ISIS. We must defeat them, and we will. We will do whatever is necessary for as long as it takes. One of the first things I will do as president is to call for a new nuclear posture review. We have to make sure that America's arsenal is prepared to meet future threats. We'll invest in the next frontier of military engagement, protecting U.S. interests in outer space and cyberspace. You've seen reports. Russia's hacked into a lot of things. China's hacked into a lot of things. Russia even hacked into the Democratic National Committee. Maybe even some state election systems. So we've got to step up our game. Make sure we are well defended and able to take the fight to those who go after us. The kinds of kids that are called super predators, no conscience, no empathy. We can talk about why they ended up that way, but first we have to bring them to heel. Robert C. Byrd left such a legacy. Oh, those Russians. Go. At de som tenkte at det fantastisk med en kvinne, med en kvinne, de er så feministiske at de har mistet gangsynet, at alt annet enn Hillary, så jeg begynte å se etter gode ting ved andre kandidater. Altså, først synes jeg Bernie Sanders var fint, for jeg tenkte at det går ikke an å heie på Trump, det går ikke. Han er litt herlig. Men det virker så utrolig useriøst, men jeg kunne ikke si at jeg hadde noe særlig til overs for sosialismen til Bernie, så det satt veldig langt inn. Jeg tenkte vel egentlig at sosialisme i USA er vel omtrent sånn som Høyre her, sånn at det bare har noe annet enn Hillary, for all del ikke Hillary. Og da Bernie ble kippet ut av
ufin opptreden av demokrater, så var det Trump og Hillary igjen, og da måtte det jo bli Trump, og da var jeg jo temmelig alene i mine omgivelser som en som støttet Trump. Så da fikk jeg kjenne litt på det der å stå alene mot røkla, og det var egentlig ganske, ganske fint. Jeg liker å ha kontrære synspunkter hvis jeg mener at det er grunn til det. Jeg er ikke kontrær bare for å være kranglefant, men jeg mener at det var såpass viktig at jeg så Hillary som en av årsaken til flyktningekrisen, for eksempel ved at hun givret sånn for å ta rotta på Gaddafi, som var en slags propp i Afrika. Så jeg engasjerte meg og skrev hyggelige ting om Trump og tilsvarende uhyggelige ting om Hillary, og dette ble snappet opp av Hans-Jørgen Lysglimt. Så da han dannet sin allianse, så ble jeg spurt om jeg ville være med i den, og det synes jeg var riktig ærefullt, og det eneste som bandt oss, det var at vi skulle gå inn for en folkeavstemning om fortsatt norsk EØS-medlemskap. Og som skeptiker i innfall som har med globalisering og One World Government, så var det veldig greit for meg, og jeg så også problemer i forhold til grunnloven, at vi har avgitt suverenitet til en organisasjon vi ikke er medlem av, at dette var gjort sånn via ESA og så videre. Så jeg synes dette har noe som vi burde slåss for, og jeg stilte meg villig til å stå på liste og ble til og med satt som første kandidat i Telemark, og grunnen til det var at vi har hytte i Kragerø. Så det var min Telemarks tilknytning. Og da fikk jeg jo folk under meg på listen som var innbarka telemarking, og det var jo litt rart da. Og jeg har tatt fint i Kragerø, kan jeg si. Ja, fint i Kragerø, veldig fint i Kragerø. Men de andre i Telemark, det var liksom ikke EØS-saken som var det viktigste der, det fikk jeg inntrykk av, og jeg er liberalist, i hvert fall kvasi-liberalist, og ønsker velferdsstaten vekk, og ville ha på mitt program, så var det karensdager og begrensning i sykelønn og sånne ting, men det var jo ikke de interessert i, for de har jo følelsen av at en del av dem levde på trygd, og det de var opptatt av var å stoppe islam og forby islam, noen av dem, og en som skrev på Facebook at hun ville sterilisere asylsøkerne. Så jeg hadde en del fighter der, da. Jeg prøvde å moderere og fjerne et innlegg på Alliansen Telemark og sånn, og det, da fikk jeg så øra flagret, og jeg tenkte, ja, er det vits i dette her? Og så kom jo da sjefen selv, Lysglimt, med en del utspill som jeg selv opplevde ikke hadde med EØS-saken å gjøre, og han begynte å... Altså, først var det homosaken, og jeg har ikke noe spesielle synspunkter der, i hvert fall ikke noe, hverken den ene eller den andre veien. Og, så det virker som vi i alliansen er av den oppfatningen, og vi begynte å bruke vi i alliansen når vi alle skulle stå fritt, og vi hadde jo samlet oss rundt et slags partiprogram ved at vi fant ut hva alle første kandidatene kunne være enige i. Det var et slags partiprogram, og da var det jo ikke noe begrensning i homofiles rettigheter. Og så var det en skyting på Grünerløkka, hvor han begynte å snakke om degenerert negroid rappkultur. Ja, ok, du kan snakke om rappkultur, men hvorfor i all verden skal du blande inn ordet negroid? Det er bare egnet til å... Provosere. Ja, men du ber om negativ oppmerksomhet. Og så, før denne feike Lysglimt-kontoen kom på Twitter, han fikk, for det var noen som laget en Lysglimt-konto i stedet for... ja, ekte Lysglimt heter han. Hm?
Jeg tror han heter Ekte Lysglimt, tror jeg han tuller på. Nei, det var faktisk en stor I i stedet for L, og så det så ut som det var Lysglimt. Men, men før dette, fordi at Lysglimt har jo sagt at det var så mye som var fake konto, og det ble mye som var fake konto, fordi han tok noe lenger enn det originalen tok, men han begynte også å snakke om jødene som noe som undergravde samfunnet i spesiell grad, og summen av alt dette er altså... Jeg vil ikke si homohets, men sånn kamp mot homofili og homofiles rettigheter, og han har sagt om at de drev med frøyelsmafian, og snakker om negroide ting, det blir sånn rasistiske ting, og så jødene at de undergraver samfunnet. Hvor mange jøder er det i Norge? Det er sånn, hallo, dette her er noe helt annet enn det jeg signet opp for, så da ringte jeg til Lysglimt og sa det at jeg trekker meg fra dette her, jeg kan ikke fortsette valgkampen, jeg kommer ikke til å stemme på deg, og dette her går ikke. Og det skjønte han veldig godt, og han beklaget det ubehaget det medførte, så han er en veldig sympatisk mann, men jeg skjønner ikke hvorfor han trakk inn disse tingene som er helt uvesentlige i en norsk valgkamp. Og vi snakket om jødene i USA, altså ikke bare jøden, men altså om sionistiske neokons i USA, det blir noe helt annet, men de har ingenting med norsk valgkamp å gjøre. Det som er problemet der er jo at norske politikere dilter etter amerikanerne, men de har ingenting med jødene å gjøre, det er bare indirekte, sånn at det blir bare negativt, og jeg fikk jo problemer med folk også i kirken, men heldigvis så hadde jeg da allerede trukket meg. Prosten ringte og sa at dette er det her, Petter, dette er menneskesyn og kirke, og du er vikslet medarbeider, og du kan ikke... Nei, så jeg er enig i det at det går ikke, og jeg har trukket meg, og det synes jeg var bra, og jeg er veldig glad for at det ble den rekkefølgen, at det ikke var han som skulle beordre meg til å trekke meg. Da hadde det nesten vært sånn at jeg på trass ikke hadde gjort det, men jeg fikk bestemme selv, da. Men jeg avsluttet og sa det at når det gjelder disse andre tingene, så det kan ikke være sånn at du må være sosialist for å jobbe i kirken, og det var nedi da. Så det er såpass raus var den. Men, ja, altså jeg stemte jo på Alliansen, og jeg har følt med på de tingene du snakker om. Altså jeg så jo på Alliansen som en slags sånn protestparti, og det var jo en proteststemme. Jeg hadde jo jeg følte egentlig ikke med på hva Lysgrim snakket om. Jeg oppfattet han til å være liksom sånn... Han ville bare provosere og trolle og få oppmerksomhet for sitt parti. Noe av det Trump gjorde da, for Trump har jo gjort noe av det samme. Han har kanskje ikke snakket om jøder og sånt, men han har jo sagt ting som har skapet oppmerksomhet. Men jeg ser jo det at det kan... Hadde jeg stått på partilista og plutselig måtte forsvare meg for det ene og det andre og det tre og det fjerde, det blir spesielt. Men igjen, det greia med at det blir så blandet allting, og det blir en sånn voldsom kaos, satire, og man vet jo ikke om Lysgud mener halvparten av de tingene han sier, eller man bare sier det for tull. Så jeg kan godt forstå at det ville bli opplevd som ubehagelig, ja. Ja, altså hvis han hadde kunnet gå inn som diktator i Norge, med makt til å påvirke den amerikanske situasjonen, så kunne man sagt, ok, greit, kjør på, men det er jo ikke sånn det er, fordi du må tiltrekke deg folk som skal stemme på deg, og når det eneste du gjør er å støte folk bort, fordi det å komme med en sånn jødepåstand, det krever enormt mye arbeid. Du trenger timer for å kunne argumentere for at det er sant det du sier, fordi folk vil jo bare komme og trekke med antisemitisme med en gang, og de vil, først vil de ikke være interessert til å høre, fordi at vi er primet til å lukte jødehat. Er det noen vi skal passe på, så er det jøden. Må for all del ikke si noe stygt om det, men at hvis vi sier noe om Palestina-konflikten, så er vi veldig raskt inne på å bli kalt for antisemitter hvis vi er kritiske. Så det er veldig dårlig optikk, som jeg har hørt, det er veldig dårlig optikk å snakke om akkurat det emnet der, nesten sånn at man bør bare
enten så må man gjøre veldig, være veldig, ha tunga rett I munnen, veldig nøye, veldig konkret, eller holde munnen om det. Og det det med lysglimt, at han eier ikke takt og tone, han forstår ikke optikk, så han har bare brautet ut med kommentarer som ja, som fort kan da havne I den der bolken med, som du sier, antisemitisme. Dette her antisemitisme, da vi ferdig med den saken. Og ikke bare det, men altså, hvem det han faktisk tiltrekker seg? Hvem det som da hører det han sier og fremdeles villig til å stemme på ham? Det jo en veldig spesiell gruppe mennesker som du kanskje ikke akkurat har lyst til å assosiere deg med. Jeg stemte. Du får bare færre og færre stemmer, selv om det han sier etter en lang, lang, lang rekke med fordomsfri analyse, at man kan forstå hva han snakker om, så har du mistet 99% av potensielle stemmer I den prosessen. Så jeg skjønner ikke, I og med at det ikke angår norske forhold I det hele tatt. Så det vi skulle ha kjørt på hvis jeg hadde vært ham, det var jo EØS-saken og hvordan vi mister makt til EU skritt for skritt for skritt for skritt og denne utvandringen her. Det hadde vært en kjempefin sak, men det forsvant. Det ble bare sånn, ja, forsvare seg mot rasisme. Så, jeg synes det jo interessant, altså, det jo et spørsmål om han faktisk etter sine vurderinger uttalte seg taktisk, eller om han faktisk mente det ting han sa. Så hvis han mente det han sa, så jo greit for oss andre å vite, så vet vi hvor vi har han liksom. Jo, men jeg tror ikke han mente det heller, fordi han flesket jo til og snakket ganske, jeg vil si, grovt om homofile, og så etterpå så stiller han opp midt I homotog og står som en bauta foran dem og skal omfavne dem, og ingen liker homofile mer enn han, liksom. Sånn at, Men det høres for meg mer som en redningsaksjon, ikke sant? Etter at han ble tatt I og fremstå som veldig lite homovennlig. Og det startet med, det var jo dette her at homofile I dette her Pride Parade gikk rundt og delte ut bamser. De hadde gikk med bamser foran penis og delte ut godterier til små unger. Så de fremstod jo som en gjeng med pedofile. Ja, det var ikke tilfelle, fordi at det han tok bilder av, det var sexhibition. Og det var ingen I Pride som gikk med bamse på penis, sånn at han blandet kortene. Ok, greit. Men det var homofile som gjorde dette, det var det. Og ja, men det var jo sånn der, det var ikke for barn, det var jo noen veldig, veldig voksne som holdt på med det, og det var ikke... Det også, å si at bamse barn, det Det blir som at han var longdansen og sier at ballonger barn, og så sier her det nakne mennesker. Det er ikke samme greie, altså. Ja, men det jeg forstod det som, det var at det var for det som jeg fikk inntrykk av, at de gikk aktivt ut mot barn, mot unge gutter, og at det var en del av det han reagerte på. Om han hadde rett I det, det jo en helt annen diskusjon. Nei, jeg 99% sikker på at han ikke hadde rett I det, fordi den bamseklubben som de hadde, det var en klubb hvor barn av homofile og transer og sånn kunne være og ha det hyggelig. Men det var ikke sånn at de skulle drive og surre bamser på sine edlere deler eller se på andre som gjorde det. Det bamse som fellesnevner her, men det var to forskjellige ting. Men exhibition der hadde du noen sånne mannlige strippere som hadde bamse på penis. Ja, altså, når det gjelder dette her med homofili, så det nesten en debatt I seg selv om gråsoner og sånne ting som Kevin Spacey, pederasteri, masse sånne ting som det, men at Lysglimt da går ut og sier det ene og så det andre, det jo det som blir det forvirrende her, at du har en mann som jeg vet ikke hva han holder på med, rett og slett. Det er jo 90% av det jo sva, da. Ja, han liker å provosere, jeg tror det det. Fordi fyren virker smart, og det synes jeg egentlig litt bortkastet ressurs, for han har en flott utstråling, han en karismatisk person, så hvis han hadde hatt
en litt annen måte å gå frem på, så kunne han kanskje ha fått det til å bli en samlende figur I en sånn motstrømsbevegelse, men han gjør det veldig, veldig vanskelig å kunne si hjemme ved middagsbordet at jeg skal støtte alliansen. Det ikke spiselig. Jeg vet I hvert fall jeg gjorde det, og hovedgrunnen til at jeg gjorde det var ytringsfrihet, at jeg så på det som en slags sånn... Altså at de tingene han sa, jeg støtter jo ikke det meste av det, men jeg egentlig bare opptatt av EU-spørsmål eller alliansen, men alle de andre tingene han sa var som, ja, han tester ytringsfriheten, han skyver grensene for å vise at det skader ingen å si X, Y, Z. Det sånn jeg oppfattet han, og det derfor jeg stemte på han, det var en proteststemme, Og dette her med ytringsfrihetsprinsippet, at det ikke nødvendig å ha ytringsfrihet hvis ikke faktisk folk bruker den, og han brukte den veldig godt, veldig, veldig, veldig godt. Mange ting han har sagt har jeg fått litt frysninger av, men det noe så. Mm. Hva mener du, Petter, den viktigste saken nå fremover i både Norge og internasjonalt, sånn rent politisk, som man bør holde øynene og fokus på? Jeg veldig opptatt av pengesystemet. Det at vi har sentralbanker som kan gjøre det mulig å trykke penger for å gå til krig. Du trenger ikke å skape støtte I befolkningen lenger. Du kan bare, for du trenger ikke å betale skatt, du kan bare lage en inflasjonsskatt via pengetrykking og gjeldsproblematikken, det det som bekymrer meg virkelig. I tillegg til Midtøsten, at vi blir lurt. Jeg tenker sånn som disse her gassangrepene I Syria, det siste nå for noen dager siden, at det en falsk flaggprovokasjon, og de går på, men jeg tror at de går på fordi at de vil gå på, fordi at de har interesse av å gjøre noe. Jeg synes det fryktelig frustrerende å se på det som skjer, og at vi I Europa, vi får... da en regning ved at det flyktningestrømmer og vår kultur blir noe annet enn det den var og vi har vært med på det vi høster som vi eller noen har sådd men det skjer over hodene våre så I bånd der så ligger pengevesenet men jeg har egentlig ikke noe særlig tro på at dette kommer til å gå bra, jeg tror det kommer til å brake noe voldsomt noe som rentene etter hvert begynner å krype oppover, og gjelden bare øker og øker, og jeg litt engstelig. Vi I Norge, vi vil nok klare oss ganske bra, selv om oljefondet vårt nok kommer til å krympe voldsomt, så har vi fremdeles penger på bok, så det er ikke så ille her, men hva ringvirkningene blir når det ryker og dollaren går, og hvor mye bråk blir det på veien når petrodollaren mister sin kraft og begynner å betale for olje I euro eller yuan. Jeg synes det er mange skyer som ligger der fremme. Og det vel det som det bekymrer meg mer enn flyktningekrise egentlig. Ja, han Lysgrimt Johansen, han ble vel kjent for mange når han klarte å målbinde Brita med sitt engsett på NRK den gangen. Det var skikkelig hakeslepp. Ja, jeg synes, jeg også blant deg, så synes det var skikkelig bra. Hans Lysglimt Johansen, velkommen til deg. Hvem var nattas helt for deg? Nei, for meg var det klart at Donald Trump gjorde en kjempejobb. Jeg synes han var fantastisk. Han tok ledelse, han var sterk på de tingene han sterk på. Han var forberedt. Og han var presidential, som amerikanerne sier, som så utrolig viktig. Men det aller viktigste selvfølgelig at han der I det hele tatt. Den bragden, at han har kjempet seg helt hit mot all den vanvittige motstanden. Og så står han der og en helt klart mulig ny president I USA. Tenk om han vinner! Det fantastisk hvordan vi ser nå disse løgnene bare rase ned foran øynene på millioner amerikanere. Amerika kommer aldri til å bli det samme.
Og jeg synes jo, vi trenger jo sårt, til min mening, nye politisk ukorrekte folk som klarer å hevde seg i debatt mot de profesjonelle yrkespolitikerne og meningsdannerne. Han fikk vel litt navn som Donald, Norges Donald Trump der, Usanne. Hva ser du på situasjonen i forhold til nye politiske stemmer, partier, nye medier generelt? Ja, nå vi ferdig med valgkampen for en stund, så nå det jo konsolidering. Men sånn som med Acer, så da fikk vi jo kjenne på det, og nå virker det som det en økende motstand mot å flagge ut suverenitet til EU, og jeg tror at den bare kommer til å øke, og kanskje blir vi reddet av Island her, så vidt jeg har forstått at hvis de sier nei, så ryker hele den delen der. Men vi har også denne vetoretten som vi ikke bruker, og jeg tror, selv om det går litt opp og ned, så tror jeg vår identitet i ferd med å ta et grep på oss, og jeg ser jo i forhold til dette med nasjonalistiske strømninger, nå begynner dette uttrykket å vike for det å være identitær, at det en mer sympatisk og ikke så brungromset måte å hegne om sin egen kultur på, og stå imot globaliseringen som EU et klart symptom på. Så jeg egentlig litt optimistisk her, og særlig hvis man nå klarer å få litt fart i, via snerike vintre igjen, og få fart i klimaskepsisen, for klima noe som brukes som et argument for hvorfor det så himla viktig å være overnasjonal. Og vi klarer ikke å få bukt med klimaproblemet hvis vi sitter hver på vår tue. Men hvis man plutselig ser at det der klimagreia er bare noe som skal manipulere oss til å avstå vår frihet og betale ekstra skatt, så blir vi bedre rustet til å stake ut kursen mot noe som, i hvert fall tror jeg, tar lengre tid før rakner. Da. Kan jeg få komme med en liten kommentar der når det gjelder klima, siden det faktisk et tema jeg litt opptatt av? Det at når jeg skrev kampen om klima i 2007, så gjorde jeg det med to ting i hensikt. Det ene var faktisk å komme med mitt bidrag til slik at folk fikk et annet perspektiv på dette med klimadebatten. Og den andre grunnen, det var at jeg planla da å kunne skrive en oppfølgerbok med den her arbeidstitlen «Hva var det jeg sa?» Er ikke deilig? Ja da, og selvfølgelig, han kommer ikke til å hete det, men det liksom, mentalt sett er det han heter da, «Hva var det jeg sa?» Mm. Og det som er poenget mitt, er at når jeg skriver den, så kommer jeg til å si at jeg kom til å skrive den etter at klimaboblen har sprukket, eller er i ferd med å sprekke. Og da kommer folk til å være helt i villrede. Det hadde disse skeptikene rett likevel, liksom. Ja, ikke bare det at de tok feil de andre, men klimaskeptikerne hadde eksakt rett hele tiden, og det er ingenting nytt her. De klimaskeptikerne sa eksakt hva som var galt, og det var galt. Og enhver rasjonell person kunne ha visst det allerede for 20-30 år siden. Det som jeg vil fram til da, det at ok, de tok feil på dette området. Alle sammen såkalt trodde på det, og alle sammen som sa imot ble stemplet som det ene og det andre, og så var det feil likevel. Hvilke andre områder er det noen blir fortalt et eller annet som ikke riktig, men som noen skeptikere har rett på? Jeg har gått inn i det. Det var jo Shakespeare som var min vei inn der, ikke sant? Og hvilke andre områder det tar feil på. Men jeg litt mer pessimist, fordi vi ser jo på hvordan det har vært akkurat nå de siste dagene med gass og
hvordan man vet at det var feil dette med Irak og weapons of mass destruction, men like fullt så sånn, vi må ha det med en gang, vi må skyte ned med en gang. Og det, jo, men den der, den, det der, se på meg, det faktisk en av de få eksemplene på det som jeg vil kalle en konspirasjonsteori som har noe for seg, nettopp fordi at den var så dårlig gjennomført. Altså, i de fleste tilfeller så kreves det nærmest overnaturlige evne for å gjennomføre en konspirasjonsteori, men i dette tilfellet, eller en konspirasjon mener jeg, men i dette tilfellet så var det så åpenbart at det var liksom akkurat på dagen da at Trump annonserer at nå trekker han seg ut av, av Syria, og, og Syria har bare liksom 20 sånne terrorister igjen som de skal bekjempe, og så har de vunnet hele krigen. Og så er det omringet byen allerede. Ja, så skal de liksom da begynne å sende, slippe inn gass på den ene, eneste tingen som de kunne ha gjort for å få Trump til å ombestemme seg. Det gjorde Syria, og det gjorde Assad. Fordi han bare er så dum, og han bare er så dyr. Han bare liker å gasse, ja. Han koser folk, de er sikkerlig. Og han er ikke rasjonell i det hele tatt. Han får et kick av å gjøre ting som han tjener på, selv om han burde ha lært fra forrige gang, for ett år siden. Liksom. Den er så åpenbart feil at alle sammen skjønner det. Og det der at alle sammen plutselig er enige, at demokraterne og republikanerne er plutselig enige om at dette må vi gjøre, vi må bombe og sånne ting. Da sier det seg selv at her er det ugler i mosen, og det virker nesten som ikke de gjør et særlig sånn godt forsøk på å skjule dette heller, at det, altså, det er såpass dårlig håndverk at man skal liksom bare ha en cover-historie som alle sammen skal kjøpe. Men det som jeg vil si der, det er at hvorfor går Donald Trump med på dette? For meg så er det to grunner til det. Den ene er at han kan ikke si imot både sitt eget parti og demokraterne. Ja, men jeg vil protestere en liten ting der. Kan, eller, kan, har du en tanke om hvorfor Donald Trump kom med sitt utspill om at vi vil raskt trekke oss tilbake fra Syrien? Altså, det er usikkert hvorfor han gjorde det, men det som i hvert fall jeg tror er sikkert, det er at når det først kom dette gassangrepet, så ser han at her må han er nødt til å følge strømmen, og han kan også bruke dette som en måte å forberede seg til møte med Kim Jong-un og Kina. For det forrige gassangrep i Syria sammenfalt jo også når han satt og snakket med Kinas president i fjor, ikke sant? Så dette passer veldig fint for Donald Trump inn i at han skal få hele verden til å tro at han er en galning som bare står klar til å sende inn raketter et eller annet sted. Og også denne gangen så ser det ut som at han sendte bare inn noen ytterst få raketter, nærmest som sånn skremmeskudd. Som ikke, det ikke egentlig en, altså det minimalt med skade, men det er bare et nesten et vasselskudd. Dette er det minste han kunne gjøre for å fremdeles kunne kalle det et angrep. Så det er et bistikk. Og om det er Trump som initierte dette, som planlagt fra begynnelsen, det er usikkert, men han har i hvert fall nå benyttet seg av det til fulle for å fremstå som en galning som du ikke kan stole på, og det gir han bedre forhandlingskort når han skal snakke med Kim Jong-un. Og det som jeg også synes er viktig, Koran, men det er jo et syn da, i tilfelle at han fremstår som galning som du ikke kan stole på. Et alternativ er jo at han står ved at hvis man bruker kjemiske våpen, så kommer det militær reaksjon. Ja, selvfølgelig. Det er jo det som er poenget. Men poenget er at han fremstod på TV som, se på de stakkars barna og sånne ting. Han virker veldig impulsiv. Han beskrives som impulsiv. Og det er jo typisk Trump å spille på akkurat sånne ting. At han skal fremstå på en måte, og så gir det han forhandlingskort. Ja, men vi kan bare skyte inn her noe, Mona, for jeg er enig at han virker jo handlekraftig, og du sier gal, jeg tenker mer handlekraftig her i forhold til Nord-Korea, men jeg er egentlig litt imponert over, og jeg tror da at han har bidratt til dette, at han har begrenset
vad de gjorde, fordi de klarte å, tilfredsstille verdens hevntørst uten å ta et eneste liv, så vidt jeg har forstått. Og de ødela noen gamle fabrikker hvor det kan eller kan ikke ha vært noen produksjon av, gass. Så, jeg synes han har på en måte håndtert det rimelig bra når han først har vært ute og kjøre. Det var, helt enig. Jeg vil faktisk legge en ting til der som jeg var i ferd med å si. Det at legg merke til at han ikke har avsatt Assad. Hadde han avsatt Assad, så hadde hele greiene med Kim Jong-un, eller han har ikke drept Assad, han lar Assad få lov til å være. Og da sender du et helt klart signal til Kim Jong-un om at ja da, vi kan være sinte, men vi lar deg sitte. Du kan stole på oss. Sant? Altså, selv når du driver med kjemisk angrep, så avsetter vi ikke folk. Mm. Så da sier han klart og fra til Kim Jong-un, så ikke finn på noe tull, så går det greit dette her. Og det hører Kim Jong-un veldig tydelig. At han har opptrett veldig ansvarlig, gitt det som har skjedd, og gitt at han ikke hadde noe valg, det er enig i. Men det er planlagt fra hans side å fremstå som impulsiv, utvilsomt. Altså, han er såpass god manipulator at det gjør han med vilje. Men det er disse tweetene, fordi det er i hvert fall noen som har ment at det er noe rart med noen av disse tweetene. Han bruker plutselig ord som man aldri har brukt før, at noen mener at det kan ha vært noen som har gått inn og sendt ut noen tweets på hans vegne. Det er typisk konspirasjonsteori, men det er litt interessant å se på det, for han sa jo i valgkampen at han kom aldri verden til å være så dum at han skulle si på forhånd hva han skulle gjøre, men her i dette tilfellet så var det jo en straff som skulle påføres, og den måtte påføres, og jeg tror han også trengte å score noen poeng i forhold til det han har holdt på med hjemme, fordi dette raidet på hans personlige advokat Cohen, hvor de fant en masse nye kvinnegreier med avtaler om penger, og det er litt som Bill Clinton som et par dager etter at han ble tatt på fersken med Monica Lewinsky, så fyrte han en del tomahawk-raketter for å fremstå som en samlende president i en krigssituasjon. At det kan ha vært en summen av mye rart, men jeg må si at til slutt, jeg tenker måten han har kommet ut av det på er egentlig ganske imponerende, og det samme også med Nordkorea, dette her med Little Rocket Man og sånn, at det faktisk fungerte, og det skal han ha kredd for, altså han må jo ha enormt gode instinkter på hvordan han skal få til resultater, og alle står og river seg i håret over hvor idiotisk han er, og så viser seg at det virker. Jeg vil anbefale alle å følge med på Scott Adams, han her Dilbert-skaperen. Han har en egen sånn Periscope, og han er også på YouTube, hvor han diskuterer Donald Trump fra et sånn psykologisk standpunkt. Og han sier at han er en sånn master persuader, som man kaller han. Han er utrolig dyktig manipulator, han kan dette temaet ekstremt godt, og dette med Rocket Man og sånne ting, alt det der, Scott Adams sa på forhånd at han høres ut som han kommer til å få til noe her i Nordkorea, og alle sammen kommer til å bli helt sånn sjokkert over at det fungerte. Ja, det får være siste ord om i dagens tankekrim. Tusen takk alle sammen for å være med. Takk til deg, Petter Amundsen. Tusen takk for at jeg fikk være med, veldig hyggelig. Ja, jeg håper du vil gjerne være med en annen gang, så kan vi snakke om EU eller noe. Ja. Ja, men takk til Inge og Mona også. Ha det bra!